Chico, du må være ekstra flink i dag. Vi har fått i oppgave på skolen å ta med det vi syns er det perfekte bildet av oss selv. Og jeg meldte meg til å fotografere alle sammen. Det må være en perfekt dag. Har ikke tid til lek. Jeg må gjøre meg klar. Jeg har lagd spesielle bakgrunner til alle sammen. Et kjøkken til Stephanie, stranda til Mia, en robotlab til Olivia, så klart, og en scene til Andrea. Emma, takk for at du hjelper med dette. Perfekt! Og du tok med egne rekvisitter. Kokkeklær for å vise min lidenskap for muffinsene mine, og Daisy fordi hun er best. Og en kaninknask, for Daisy liker snacks. Og bra! Jeg tror ikke hun ville likt Chicos kattemat. Så, la oss prøve noen posituri. Vi kan ikke gå på dette. Vi prøver å krabbe. Jeg har en kost og et brett i hjørnet. Det var den siste snacksen. Emma, her er vi! Jeg klarte ikke å bestemme om jeg ville ta med surfebrett eller motorsykkel. Så jeg tok med begge. Supert! Og hei, Toffy! Jeg er litt forsinket i dag, så hvis du kunne... Daisy, nei! Toffy, sitt! Bli! Jeg må bare finne ut hvor disse skal stå. Hva med langt vekk? Emma, her er vi! Flott! Bare kom inn! Altså, vi kan komme tilbake hvis det ikke passer akkurat nå. Nei, det passer kjempefint! Vi er klare for nærbildet. Andrea, jeg er så glad du er her! Det er bare litt grann trangt, men... Perfekt! Hva var det jeg sa? Perfekt! Emma, ikke vondt ment, men de bildene er et eneste stort rot. Vi har brukt opp hele dagen, og nå har vi ingen bilder til prosjektet. Kanskje Sobo kan ta et bilde av meg til i morgen? Hvis Chico ikke hadde sparket ned bakgrunnene. Jeg vet det. Dere har jo perfekte portretter. Dere så dem bare ikke. Wow! De er fine. Jeg vet du var sint på Chico, men jeg ville ikke fått noen av disse flotte portrettene uten alt han stelte i stand i studio. Du har rett. Beklager, Chico. Jeg elsker bildet mitt. Det er perfekt. Jeg ser et perfekt bilde for Emma rett foran meg.